Energi blir ofte definert som evnen til å utføre arbeid. Da kan det være greit å se på hva arbeid er i fysikken. Arbeid blir definert som kraft ganger vei. Hvis man bruker en kraft til å trekke en eske bortover gulvet, utfører man et arbeid på esken. Denne formelen gjelder kun hvis kraften og strekningen er i samme retning. Vi kan se på et eksempel. Hvis vi trekker med en kraft på 2 newton og flytter esken 4 meter, har vi gjort et arbeid på 8 newtonmeter. Newtonmeter er det samme som joule. På figuren kan du se en mann som dytter med en veldig kraft. Han har glemt å slippe opp bremsen, så han klarer ikke å dytte bilen i det hele tatt. La oss si at han dytter med 500 N. Strekningen er null. Altså er arbeidet han har utført lik null. Dette er viktig å merke seg. Arbeid i fysikken er ikke det samme som arbeid i dagligtalen. Hvis vi bruker en kraft og løfter esken opp på et bord, har man utført et arbeid på esken. Arbeidet gir boksen potensiell energi, og mengden arbeid gjort er dermed lik den potensielle energien boksen har fått. Arbeid er energioverføring, og man kan si at arbeidet er omdanningen av energi, som får ting til å skje. Fjerner vi bordet, vil gravitasjonskraften gjøre et arbeid og bevege esken fra lufta ned på bakken. Som vi så vidt har nevnt tidligere, blir ikke energi brukt opp. Den bare bytter form. Energien går gradvis over fra potensiell til kinetisk energi mens esken faller. I det esken treffer bakken, vil energien gå over til andre former. For eksempel lyd og termisk energi. Sekvensen settes nå på pause. Trykk på knappen for å se et regneeksempel. En person stuper fra 10 meters høyde. Hvor stor fart har personen når han eller hun treffer vannflaten? Vi setter opp et uttrykk for personens energi ved stupebrettet. Personens mekaniske energi er potensiell energi pluss kinetisk energi. Personen er i ro og har derfor ingen kinetisk energi. Det kan vi også se ved å putte inn formelen at farta er null. Når noe multipliseres med null, blir det null. Personen har kun potensiell energi. Vi setter opp et uttrykk for personens energi rett før personen treffer vannflaten. Potensiell pluss kinetisk energi. Her har personen ingen høyde over vannflaten. Altså H er lik null. Personen har kun kinetisk energi. Som vi tidligere fortalte, kan ikke noe energi forsvinne. Altså skal energien før være lik energien etter. Vi ønsker å finne personens fart. Derfor må vi sette inn uttrykk som inneholder V. Vi setter inn formelen for energi før og energi etter. M er på begge sider av ligningen og kan forkortes. Vi multipliserer med 2 på begge sider av likhetstegnet. Vi tar kvadratroten av uttrykket på begge sider av likhetstegnet. Kvadratroten av V i annen blir V. Løsningen for V blir kvadratroten av 2GH. Altså kvadratroten av 2 ganger gravitasjonskonstanten ganger høyden. Vi snur på formelen og setter inn.
Ved hjelp av kalkulator kan vi regne ut kvadratroten. Enheten for fart meter per sekund. Rett før personen treffer vannet, har den en hastighet på 14 meter per sekund.